Oppgave 4. Heron fra Alexandria levde i det første århundret av vår tidsregning. Han har fått en formel oppkalt etter seg. Vi kan bruke Herons formel til å regne ut arealet T av en trekant med sider A, B og C, som du har der. A, B og C. Arealet er T er lik kvadratroten av det uttrykket, der S er lik A pluss B pluss C delt på 2. Bruk Herons formel til å bestemme arealet av en trekant med sider 6, 10 og 14. Så da kan man si at 6 det er A, 10 det er B og 14 det er C. Så da begynner man med det første man gjør, det er å skrive inn hva S er. Så S er da lik 6 pluss 10 pluss 14. For der står det S er lik A pluss B pluss C. Der har vi A som er 6, B som er 10 og C som er 14. Og så skal vi dele det på 2. Så da må vi regne ut. 6 pluss 10 er 16, pluss 14 er 30, delt på 2, da får vi 15. Så S er lik 15. Så da har vi T er lik kvadratroten av S, som da er 15, ganger 15, minus A, som er 6, parentes slutt. Og så skal vi gange med S igjen, 15, minus B, som er 10. Så må jeg fortsette her på kvadratroten min. Og så må vi gange igjen med S, som er 15, minus C, som da er 14. Så da må man regne ut. Da skriver man igjen. T er lik kvadratroten av 15, som vi har der. Så nå regner vi ut det som står inne i parentesen. 15 minus 6, det er 9. Det er viktig at vi holder parentesen hele veien. Så tar vi 15 minus 10, det er 5. Og 15 minus 14, det er 1. Så da har vi 15 ganger 9 ganger 5. Da står vi igjen med lik 45. Ganger 15. Da kan jeg regne ut det. 45 ganger 15. Da har vi 5 ganger 5, det er 25. 5 og 2. 5 ganger 4 er 20, pluss 2, 22. 1 ganger 5 er 5, så da lager vi en trapp. Og 1 ganger 4, det er 4. Så regner vi ut 5, 7 og 6. 675. Så T er lik kvadratroten av 675. Så det er del 2, så da må du bruke kalkulatoren din. Så da har du at T er da lik. Hva får du når du taster det inn på kalkulatorene? Prøv det. Så T er lik 25,98. Så kan vi si at T er lik, altså tilsvarende, er lik
26. Så T er lik 26. Hele den formelen som står der.